Tommy, hva er det som har skjedd med øynene dine nå? Hva er det som har skjedd nå da? Ja, jeg ble mishandlet. Å faen, oi. Hvem er det som har gjort det da? Ja, det vil jeg ikke si. Nei, nei, men det... du kjenner personen altså? Ja, jeg kjenner personen. Det var den 22. desember. Hvorfor gjorde han det da? Var det en kvinne eller mann eller? Det var en mann. En som stod til det bare? Ja, han fikk reda på at jeg hadde sømtabletter. Han ville kjøpe meg, men jeg vegret sælge, for jeg sa at det var for eget bruk. Ja, det er klart du har ikke lov å sælge heller. Det var fint gjort, Tommy. Det var bare det. Du satt deg på plass, altså. Ja, nå ble det så her. Det har sett verre ut enn jeg gjør nå. Ja, jeg vet det, men det er ingen som liksom har... Var, du må dårlig også, du. Så har du søkt jobb, får du ingen penger på arbeidsformidlet, på forsikringskassen, noen ting nå, eller? Nei. Hva kom det så? Er du utelukket? Ja, de sier at... Hva stengte av det? De sier at jeg ikke har taget jobb som jeg... erbjudits, men jeg har ikke erbjudits noe jobb. Nei. Hvem som sier det da? Sosialen, eller? Nei, forsikringskassa. Hur kan du vite? Arbeidsformidlingen. Ja, men du har jo søkt jobb, sier du. Så har søkt jobb, du? Ja, det jeg har erbjudits, men jeg har ikke erbjudits noe. Ja, så jævlig. Hæ? Har du hørt så frekk, du? Ja. Så de er så frekke mot deg? Jeg skal ta kontakter, dem får vi se. Ja, det var for jævlig. Du har ikke penger til matingen, altså? Ja, det er soste og rekvisisjoner. Er det så for jævlig, altså? Det er fattigsveier vi går imot nå, kan vi si. De går imot fattigsveier nå, vet du. Ja. Helvete, det er mange som har sånne problemer, tror jeg. Du er ikke ensam om det her. Nei, du får låne penger med i så fall, da. Du får låne penger med, da. Ja, takk. Ja, men jeg kan ikke låne penger til hele staden heller, vet du. Nei. Hva skal vi gjøre med de andre som ikke har penger? Det er mange som ikke har penger. Ja, jeg vet ikke, men... De får gå på soste med. Skal vi begynne å sprenge kassaskåp, kanskje? Ja, det er vel ingen annet, kanskje. Jeg kan ikke gjøre. Men det finnes ingen penger i kassaskåpet heller, vet du. Da må vi ha dynamit. Ja, det har vi heller ikke. Nei. Ja, men det var sånn faen det her. Da skal vi ha penger til det. Penger, det koster, ja, det er det, men det finnes ikke penger i kassaskåpet, gjør det. Nei. Det finnes ingen penger der heller. Nei, det er i banken da. Ja, banken kan vi ikke vinne, men vi kan låne penger i banken. Så får låne penger i banken, tror du det? Nei. Får du til det heller? Nei, jeg tjener for dårlig. Jeg hadde for dårlig... Hva sa du? Jeg hadde for dårlig innkomst. Til å låne penger, altså? Ja. Annars har jeg et hus å låne på. Har du hus å låne på? Ja. Du kan ikke, får du ikke låne på det, da? Nei, jeg hadde for dårlig innkomst. Er du skyldig noe på huset? Ja. For mye skyldig? Skyldig for mye, kanskje? Nei, rundt 700 har huset vært 1,2 millioner. Altså, ja, men da er det på kant, da er det på... På kanten er ikke sikkert huset så mye verdt akkurat i dag, vet du. Men Tommy, du får låne 100 kroner mer, så får vi fikse det. Ok? Det blir bra, da. Fint.